President, jeg vil takke statsråden for et innlegg hvor det var mye som jeg var enig i. Blant annet poenget om at det viktig at man bruker fattigdomsstatistikk med et visst omhu. Det var faktisk et poeng som opposisjonen tok opp for noen år siden. At relativ fattigdomsstatistikk relativ, og det viktig å bruke det som det. Men tema for mitt spørsmål trepartssamarbeidet. Det jo et samarbeid som mange snakker mye og pent om. Men samtidig så forutsetter jo det samarbeidet at ikke alle får alt, men at noe alle får litt hele tiden. Jeg registrerer at alle de store arbeidsgiverorganisasjonene har anklaget regjeringen på forskjellige tidspunkter for å svekke trepartssamarbeidet. Jeg registrerte også at YS, altså en stor arbeidstakerorganisasjon i Klassekampen 6. mars i år, mente at regjeringen lyttet ensidig til LO. Tar statsråden noe selvkritikk på måten departementet har håndtert trepartssamarbeidet på, og kommer det til å bli noen endringer i fremtiden? Statsråd Anniken Huitfeldt, neste replikant er Leila Dovøy. President, det kommer ikke til å bli noen endringer i trepartssamarbeidet, for det et meget velfungerende samarbeid, som gitt store resultater, der vi har gått inn avtaler med partene i arbeidslivet. Og det jo så at på store politiske saker som midlertidige ansettelser, så jo regjeringen enig med YS, Unio, Akademikerne og LO, og Høyre FRP enig med Virke og NHO. Så noe handler om politiske forskjeller. Men jeg opptatt av å ha samarbeidssamtaler med alle. Det betyr ikke at jeg alltid gjør som NHO vil, men jeg vil alltid lytte til deres argumenter i alle saker. Og så det noen gang politisk uenighet. Og da det jo ofte sånn i norsk politikk at Høyre enig med arbeidsgiversiden, mens vi har sterkere tradisjon for å være enige med arbeidstakerorganisasjonen.